Remember when you told me you believe in something and you said you're done pretending that fate is paid. Det beste med Fredrikstad Cup er at det byr på sol og fint vær, god stemning, det samholdet. Det helt fantastisk. Ja. When you're older, go find a place where you can be the victim. Kjempegøy. Vi har fått opplevd masse, og det har vært en stor opplevelse for alle. Og Fredrikstad Cup er jo Norges største håndballcup, så man møter jo lag man vanligvis ikke møter også. Ja. Så det er jo veldig morsomt da, å kunne spille mot andre lag fra hele Norge da. Summer's end, and you feel that this is your beginning. Well, colors fade, but it's okay, there is good in change. Og vi ikke ferdig helt enda. Vi har en gjest til dere! Opplevelse og en barndomsdrøm for mange. Det er jo noe vi jobber for hele sesongen, det å prestere og kunne vinne kamper. Så det å avslutte sammen som et lag her på hjemmebane er jo helt nydelig. Det er veldig deilig, og det er en skikkelig god opplevelse å vinne sammen en siste gang.